Ja, riktig god torsdag. Alle værvenner og fiender og ja, alle sammen som måtte komme innom denne kanalen. Det er mer i dag, så i dag ikke får mer enn 36 grader. Det er jo behagelig. Det skal bli 37 i morgen, men det går nå det også da. Bare vi holder oss unna denne 40 greier. For den er ikke like kjekk. Da går det ikke an å bo i bobil, for eksempel. Ja, det går jo. Bare finne sånn plasser hvor temperaturen detter kraftig om natten, som for eksempel i Guadalupe. Nei, nå har vi noen fine dager i vente her. Skal vi nok komme oss ut på tur igjen? Det. Planen er nå det, da. Så vi får se. Vi får ha en riktig god torsdag. Og så skal vi se på langtidsvarslet. Før vi ser på været i Stavanger. Stavanger har sol, men de har ikke noe varme. Det er bare 12 grader der nå. Det er over dobbelt så varmt her som morgentemperatur. Jeg tenkte vi kunne avslutte denne værbloggen her med en sang fra karaokebaren i går. Det er sjefen selv, Gino, som synger her nå. No me importaría de decirte siempre, pero siempre, siempre, que eres en mi vida ansiedad, angustia y desesperación. Toda una vida me estaría contigo. He's a real nowhere man, sitting in his nowhere land.